Ja, jeg er helt oppgitt, altså. Nå må jeg ha et sted å flytte oss selv. For to uker siden ryddet politiet Plata i Oslo for narkomane. Samtidig gikk flere hjelpeorganisasjoner inn for å gi de rusavhengige et mer meningsfullt tilbud. Blant annet fikk de muligheten til å dra på båt- og grillturer og se denne karen på kino. Kom igjen, Tom. Let's finish this the way we started. Men opplegget har vært en fiasko. I dag har vi med to. Ja. Men det holdt på å ikke bli noe av dette her heller? Ja, det var bare så vidt. Men det er ikke viljen det står på. Mange rusavhengige hadde nok likt et kinobesøk. Det tror jeg absolutt, hadde de bare vært friske. Men friske er de fortsatt ikke. Altså, folk er jo pissesjuke, og så skal de klare å gå på stranden og sitte på kino og pissesjuke. Rusmiddeletaten er derimot godt fornøyd med tiltakene. Det er viktig for oss å vise at det er muligheter å gjøre noe, å komme ut og bade og grille, selv om du ikke har noen penger og selv om du er ruset. Folk som til daglig ferdes i rusmiljøet mener tiltakene er mindre vellykket. Du blir abstinent hvis du skal gå på kafé eller båttur med Frelsesarmeen eller Kirkens Bymisjon eller Oslo kommune. Derfor så er det grenseløst naivt å tilby dette som et alternativ til Plata.